Lillehammer har en del bakgårder, så vi kommer til å gå litt i bakgårder. Vi skal ut i naturen på Lillehammer. I Lillehammer. Se litt på offentlige bygninger. Og det vil foregå sånn, jeg leder oss nå rundt slik at vi går en fast rute. Og noen steder stopper vi, og dere vil få 10-15 minutter til å ta litt bilder. Dere kan, vi kan drive og jobbe litt rundt i kvartalet her og se om vi klarer å fange inn noe spesielt skråblikk på byen. Vi tar en kort stopp ved gjerdet der. Jeg tror ikke vi trenger ikke å gå inn, men det er greit. Vi kan stå og ta bilder til hagen der og så vi går ned i bebyggelsen, så vi skal se litt på den gamle villa-bebyggelsen i Lillehammer. Ok, er det noen som har noe på hjertet? Her da, sammen! Så da fortsetter vi nedover her, og ender vel opp etter hvert nede ved brannstasjonen der. Så da har vi en viss peiling på hvor vi skal det. Så da bare går, jeg bare går sakte igjennom, og så stopper jeg nede ved brannstasjonen der når vi... nærmest mer og mer indrefileten, men vi skal fortsatt ikke trenge helt inn i den. Vi går ned i Storgata og rett ned og på vei bortover tinghuset. Hvis vi ser oppover mot den veien her igjen, så ser vi noen ganske, hva skal vi si, motivrike bakgårder. Delta og ha en stor
min sjanse i en konkurranse vil jo være å stupe rett inn i gågata på en lørdag. Der har du folk, farger, kontraster, bakhårer, arkitektur. Men da ønsker jeg dere lykke til, og så ses vi om en time utenfor Japan Foto.